Nervesystemet er spesialisert på raskt å spre informasjon. Våre sanseinntrykk tolkes øyeblikkelig av nervesystemet. Sansecellene i nesen oppfatter kjemiske stoffer i luften som lukt. På tungen sitter sanseorganer som kan oppfatte smaken av stoffer vi får inn i munnen. Følelse inne i kroppen kalles dyp sensibilitet. Følelsen i huden kalles overfladisk sensibilitet. Øyet er det sanseorganet som registrerer lys. Øret har sanseorganer for hørsel og balanse. Lyden når oss via luften i form av lydbølger som fanges opp av det ytre øret og ledes videre gjennom mellomøret til det indre øret der sanseorganene for hørsel og likevekt ligger. Her ser vi det ytre øret. Kamera beveger seg mot det ytre øret og inn gjennom øregangen. Hårstrå og ørevoks i øregangen beskytter mot inntrengende partikler. Lengst inn ser vi den gjennomskinnelige trommehinna. Det ytre øret består av øremuslingen og øregangen. Øremuslingen består av elastisk brusk.